Har du noen gang prøvd å la være å hoste når du er sånn skikkelig allergisk? Min strategi, det var alltid å prøve å distrahere meg selv, tenke på noe annet. Tenke, ikke host, ikke host. Men så hoster jeg, selvfølgelig. Og da drar pappa meg hardt i armen. Dette her er i menigheten. Og på de møtene så måtte man alltid være helt stille. Hvis ikke så ble man straffet av lederne. Og jeg hostet alltid. Vi var med i en lukka menighet, hvor pappa var veldig godt likt av alle. Og så arrangerte han spillkvelder da, for mennene, hver eneste uke. Og de kveldene var mamma på syforening, så jeg visste at når mamma sa at i kveld skal jeg på syforening, så var det den kvelden. Og de dagene prøvde jeg å være litt sånn ekstra grei, please pappa. Hente ting til han og si snille ting til han og sånn, fordi jeg tenkte at hvis jeg var snill, så kom jeg til å slippe å bli straffet. Og så kom kvelden, og da gikk jeg på rommet mitt og lukket døra og la meg under dyna, og så hørte jeg at de begynte der nede. Og så ble det veldig høylytt etter hvert, masse hoing og skriking, for det var veldig mye alkohol. Og av og til så endte det med slåsskamp. Og jeg pleide å ligge under dyna og si til puta mi at det kommer til å gå bra, det kommer til å gå bra, det kommer til å gå bra. Men så kom det. Først langt bortefra, og så nærmere og nærmere. Lyden av skritt som nærmet seg døra mi. Og så gikk døra opp, og da sto alle mennene der og tittet på meg. Fordi den som vant spillet, vant meg. Da hadde jeg vært så snill at jeg fikk lov å være premie. Jeg husker jo veldig lite fra jeg var liten. Men jeg har hørt det at det er en veldig vanlig senskade hos folk som er utsatt for seksuelle overgrep. Da. Jeg husker jo ikke hva læreren min på barneskolen het engang. Men jeg fikk lov å begynne med fotball, og det husker jeg. Og han treneren jeg hadde der, han var veldig kul. Han syntes at jeg var ganske god. Og han kjørte meg ofte til og fra trening og kamper og sånne ting. Og hvis vi skulle spille veldig tidlig noen ganger, så fikk jeg lov å sove hos han da, og familien hans. Og da sov jeg i en sånn der sengeskuff under senga til datteren hans, og de første gangene jeg gjorde det, så lå jeg jo bare og ventet på at noen skulle komme inn. Men så gjorde de jo ikke det, og så etter hvert så skjønte jeg det at jeg sov jo ikke der for at noen skulle ha meg i premie eller straffe meg. Og så, etter hvert så begynte jeg å tenke at de tingene han sa til meg var mye viktigere for meg enn det jeg ble fortalt hjemme da. Det var ikke det at jeg fortalte ikke han noe om hva som skjedde eller noe, men han brydde seg. Og så begynte jeg etter hvert å tørre å tro på at jeg var god til noe. Og det reddet meg. Dette er historien til en 36 år gammel kvinne som har vært utsatt for seksuelle overgrep. Og jeg har valgt å gi henne min stemme. Barn som blir utsatt for seksuelle overgrep, de føler ofte at de lever i en veldig lukket verden. Så hvis de kan møte en voksen som åpner døra for dem, og viser en verden der de kan være trygge, og føle at de er verdifulle for den de er, da kan det være første skritt på veien til å fortelle den vonde hemmeligheten. Den voksne, det kan være deg, og det kan være meg. Derfor er jeg her.